Vi har fått veldig mye fokus på aktivitet, for eksempel. Og det har jo gagna meg òg. Jeg har jo et yrke der jeg er drosjesjåfør og sitter noen timer bak rattet hver dag. Så det er jo viktig å røre seg litt òg. Så vi har vært veldig aktive nå i sommerhalvåret. Gått veldig mye turer. Vi bor jo så heldig å bo på en fin plass der det er veldig mye natur. Så vi har lett tilgang til fjellet. Han var jo i utgangspunktet veldig glad i å trene. Og kunne og prøvde å trene selv med sykdommen, da. Han løp mye, da, først. Og så etter hvert så ble det vanskelig. Og så var det lettere å sykle. Jeg var jo redd for at han etter hvert skulle falle hvis han var ute i skogen. Han kunne sykle, og så kunne han Han kom jo hjem med ganske forslått noen ganger, og det var jo ikke så hyggelig, det. Men etter hvert så ble det sykkel ble nærmest en sånn støtte som han gikk med istedenfor å sykle på den.